Olav har vært ute og fisket hummer igjen, og nå skal vi filosofere litt over forskjellige sentralmål og spredningsmål for fangsten hans i disse her 15 teinene. Først og fremst, hva er sentralmål og hva er spredningsmål? Så det er greit å se litt på de blinkene her. En som har vært ute og skutt med rifle, fire skudd på blinken. Man kan si mye om det, men her skal vi bare begrense oss til å si at det som er sentralmål, det er mål som sier noe om hvor på blinken vi har skutt. Hvis vi sammenligner litt av blinkene her, så vil sentralmål si et eller annet om at her er skuddene sentrert sånn ganske godt rundt midten. Her er de sentrert sånn litt nede til venstre. Men så ser vi at her er det stor spredning, og her er det liten spredning, og spredningsmålene på disse skuddene vil si noe om hvor langt de forskjellige skuddene har truffet fra hverandre. Stor spredning her og liten spredning her. Så det er bare litt sånn generelt. Her B-oppgaven er median, typetall og gjennomsnitt, og det er da typisk sentralmål som sier noe om hvor, i dette tilfellet med blinken, hvor skuddene er plassert på blinken, sånn omtrent. I forhold til hummerfisket til Olav, så vil sentralmålene si noe om hvor mange hummer han får sånt jevnt over i et trekk. Det er altså typetall og median og gjennomsnitt. For å finne typetall og median, så er det litt lettere å få oversikten hvis vi sorterer fangstene i rekkefølge. Her har vi satt opp, jeg har bare satt inn tallene for oppgaven før vi begynner å jobbe her. Trekk nummer 1, 2, 3, 10, 15, og hvor mange hummer det er i hvert trekk. Så da er det greit. Vi kan merke cellene med antallene i, og så vil vi ha dem sortert i stigende rekkefølge. Oppe til høyre her, sorter og filtrer, sorter fra minste til største. Sånn, fra 0 til 4. Typetallet er jo rett og slett det det er mest av, så hvis vi da setter oss til å telle opp her, så ser vi at det er 1, 2, 3, 4, 5 trekk der han har fått 1 hummer, 1, 2, 3, 4 trekk der han har fått 2 hummer, 2 trekk med 3, 3 trekk med 3 hummer i hver, og 2 trekk med 4. Typetallet er den der fleste av, så da må typetallet bli 1. Medianen er den midterste verdien når de er sortert i stigende rekkefølge fra minst til størst. Det sier noe om hvor tyngdepunktet ligger igjen. Her har vi 15 trekk, det vil si at vi finner tyngdepunktet hvis vi finner det trekket der du har 7 som er mindre og 7 som er større. Da har vi 7 oppe og 7 nede og 1 i midten. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sånn har vi hatt medianen være den åttende, for da har du 7 som er større, og 1, 3, 5, 6, 7 som er mindre. Så har vi den, og medianen er derfor 2. Og i motsetning til medianen så tar gjennomsnitt hensyn til hvor mange det er av hver. Dette er genererer det til. Når datamaterialet er satt opp sånn som det er gjort her, så er jo den enkleste måten å gjøre det på når vi er i Excel, å bare bruke gjennomsnittsformelen, markere de cellene vi skal regne ut for, trykke på Enter, og så får vi gjennomsnittet på 2, som i dette tilfellet er det samme som medianen. Så skal vi derimot se på varians- og standardavvik, som eksempler på spredningsmål. Det finnes andre spredningsmål også, for eksempel variasjonsbredde, altså hvor langt det er fra største til minste måling, og kvartilbredde og den slags. Men standardavvik, som vi skal ende opp med her, er det mest nøyaktige variasjonsmålet, for der tar vi hensyn til hvor langt det er fra målingen til gjennomsnittsverdien, og hvor mange det er av de forskjellige målingene. Så ruller vi oss litt ned. Jeg har gjort halvferdig her. Satt opp dataene på en litt annen måte. Her har jeg rett og slett telt opp hvor mange trekk er det som gir de forskjellige antall hummer. Altså sånn at det er ett trekk som gir null hummer i trekket. Det er fem trekk med én hummer i hver. Det er fire trekk med to hummer i hver, og så videre. Det er telt opp fra tabellen her. Også har jeg satt opp hva vi skal gjøre med disse her tallene.
For det første, når vi skal regne ut standardavvik, så skal vi ta hver enkelt måling, hvert enkelt måledata, minus gjennomsnittlig antall hummer i hvert trekk. Og så skal vi kvadrere dette her. Det er der vi begynner. Så for å kunne gjøre det, så må vi først regne ut gjennomsnittet, som er den x-en med strek over. Og det er da den som skal inn i kolonnen her nede. Så da må vi først, og gjennomsnittet er jo summen av alt sammen, summen av antall hummer deler på antall trekk. Og det skal vi regne ut ved på den kolonnen her. Antall hummer i trekket ganger med hvor mange trekk det er som har så mange hummer. Da putter vi inn en formel for det. Er lik den ganger den. Enter. Og så skal vi bare kopiere den formelen ned for de andre linjene her. Sånn. Da får vi det. X ganger F, altså antall hvor mange trekk som gir antall hummer, ganger med antall hummer X ganger F. Det er greit. Og så her, da skal vi legge sammen alle disse her. Da bruker vi autosummer. Han gjetter at det er de over han skal legge sammen. Sånn. Og så til slutt, for å finne gjennomsnittet, så må vi jo ta den summen vi har funnet der og dele på antall trekk. Og for å finne antall trekk, så er det greit å bare autosummere den også. Så har vi 15 trekk. Og det vil si at gjennomsnittet her er da antallet dele på antall trekk. Det må jo bli 2, og da er det vi fant ut i oppgaven over også. Så skal vi fylle ut den borteste kolonnen her, og det vi da skal gjøre her var å ta differansen mellom antall hummer i trekket og gjennomsnittet som vi regnet ut her, altså x-verdien, 0, 1, 2, 3, 4, minus gjennomsnittsverdien, for å få det gir et mål på hvor langt det er mellom antallet og snittet. Opphøy det i annen for å utligne eventuelle minuser, de blir jo borte hvis vi tar ting i andre. Også gange med hvor mange trekk det er som har gitt det antallet hummer, sånn at de det er flest av får størst verdi for størst tyngde i systemet her. Så da må vi prøve å skrive en formel som får oss til, eller får Excel til å regne ut det som står her oppe. Lik parentes, antallet x er den. Så skal vi trekke fra gjennomsnittsverdien, som er det som står i den cellen der. Parentes slutt. Opphøye i annen. Og gange med det som står i kolonnen for f, altså frekvensen, hvor mange det er av disse her. Enter. 4 blir svaret som vi får i den cellen her. Og da skal vi gjøre det samme for cellene under, nedover fra 1 til 4, antall hummer. Så da kan vi i utgangspunktet bare kopiere formelen som vi har lagt inn her. Men før vi gjør det, så må vi låse den gjennomsnittscellen, altså det som er C46, den skal jo være den samme for alle beregningene. Så da setter vi en dollar foran kolonnebokstaven og en dollar foran radnummeret. Så har vi den, og så drar vi den nedover slik at vi får kopiert inn alle sammen. Da har vi differansen mellom antall hummer i hvert enkelt rad, minus gjennomsnittet og ganger opp med hvor mange trekk som er gitt i antallet hummer. Så skal vi ha summen av det, for det skal vi bruke til å regne ut variansen etterpå, og da bruker vi autosummer igjen, legger sammen alle over den, enter, og da får vi 20 der. Det 20-tallet her, det sier jo noe på en måte, det er på en måte et tall som vi kommer frem til ved å legge sammen alle disse her differansene her, så det sier noe om den samlede spredningen, samlede avviket mellom
måledataene våre. Hvis vi nå fordeler den summen her på de forskjellige, på hvor mange trekk det er, så sier det noe om hvor langt i gjennomsnitt hvert trekk er fra midten, for å si det sånn. Og det er variansen, jeg skrev et litt feil tall her, som vi finner på den måten. Så variansen er altså den summen der, deler på antall trekk. Så da bare skriver vi inn lik, så skal vi ta den der. Så skal vi dele den på antall trekk som vi regnet ut der, og det vi kommer frem til da er 1,33. Så vi justerer ned litt antall decimaler her, som ser litt greier ut, sånn. Og for å finne standardavviket så skal vi bare ta kvadratroten av variansen, og det vi gjør da er egentlig å utligne det at vi opphøyde i andre her oppe. Kvadratrot er det motsatte av å opphøye i andre. Og da bruker vi rotfunksjonen i Excel. Er lik, skriver rot, den der. Markerer at det er den vi skal ta rota av, og enter, og kommer frem til 1,2. Som det er et mål på hvor stor spredning totalt det er i datamaterialet her, og der det også tar høyde for hvor mange trekk det er som gir de forskjellige antallet humrene.